Hallo folkens, mitt navn er... det er Epic Skills her. Velkommen til min kanal, i dag skal vi spille Insurgency. Det er to. Insurgency heter det. Vi skal spille Hide and Seek. Hvem skal... Hvem vil du hente? Jeg kan hente. Ok, herlig. Nice. What? Er det ikke? Det er rart at vi valgte et night map, og det ikke ble night. Haha! Slo den deg også, eller bare sånn? Ja. Hæ? Ja? Vent da! Neste loadouten. Ja, da er vi tilbake til noen tekniske mamma-problemer. Herlig. Ok, hvor er du? Ja, der. Ja da! Du løper rett mot deg. Forresten, du skal bruke shotgun. Ja, jeg gjør det egentlig fint, faen jeg gjør, men... Det er reglene, mann. Ok, da bruker jeg shotgun med... En flashlight. Ok, så du har lyst til å prøve igjen da, eller? Ja. Skills. For du campa. Du bare campa, du motherfucker. Du sto og så på meg, gjorde du ikke? Jeg bare så du rusha mot meg. Fy faen, ass. Du er litt rar i hodet. Nei, det er to som er. Nei. Ok, hvor er du, din mamma? Jeg er i nærheten av der jeg var før. Der, sånn cirka. NÅÅÅÅÅ! Du skal ikke sprenge meg! Jo. Vet du hva det verste var? Hva? Jeg brukte din egen C4. Jeg har ikke C4, jeg har IED. Ja, jeg brukte din IED. Er det min tur til å jakte da, eller? Ja, takk. Bare, ja, takk. Får du sprenge meg, eller? Jeg vet. Jeg får ikke engang tid til å hente deg, du bare sprenger meg, det er det første du gjør. Jeg lærer av proffene. Du tror ikke meg, men jeg som er sprengstoffeksperten her, jeg bruker 2 timer hver gang i kjelleren min, og så lager jeg på atombomber som jeg skal springe. Hæ, nei, ingenting, absolutt ingenting. Absolutt, bare glem den, bare, nei, absolutt ingenting. Hei, mamma, Å, hei, du! Å, halvmeteren, er du klar? Ja. Okay, nice. Skål, skål, skål. Gi meg et hint, da. Jeg kan gi deg et hint, gullegutten min. Ja. Jeg er ved et hus. Du er et hus, ja. Godt jobba. Jeg er et hus som er... ganske nærme det. Det blir mye løping. Ganske mye nabohose til det. Mhm. Åh, dette... Forresten, du skal ikke ha en gun nå, sa jeg nå. Ja, jeg blåster i det, ja. Yay. Når jeg noen ganger skyter deg, springte jeg når jeg... Litt inntil hvor jeg er. Ja. Ganske nærme, ja. Ja, du er ganske nærme. Bruker du smoke? Hvis smoke hører sånn ut, har jeg lyst til å høre frag, for å si det sånn. Å, hei. Jeg så den i trappa di. Jeg tenkte... Sånn det selv. Nei, jeg gjorde ikke det. Nei, der er det. Ok, det er min tur til å... bli hentet, da. Jeg er egentlig å bruke night maps. Det sto night på dette, men det er liksom sånn... Så kan vi til et map som er på banen. Fy faen. You got pwned! Get wrecked, man! Get wrecked, motherfucker! Jeg klarer ikke den sammen der akkurat. Jeg tror... Du bare tok sånn mageplask. Ja. Jeg så den, så tenkte jeg liksom bare... Ikke skyt, og så er det bare skyt. Åh, jeg døde, og jeg hoppet ned. Skills. Ja. Ok, vi har nytt hint. Jeg tar meg jeg. Ok, greit. Skal vi se, jeg skal jakte på deg, ikke sant? Ja. Ok, da er jeg klar. Ikke noe våpen, bare kniv og bombe. Her sa jeg noe. Ja, poenget er, det er liksom regler for hva forskjellige kan bruke, da. Ok, jeg kan gi deg et tips. Bilbrann er A.
vi skal... Man må være forsiktig, han kan sprenge meg. Det er viktig dette spillet. Man må være forsiktig, tilfellet så sprenger han deg. Ja. For eksempel som de to første gangene. Han sprang meg. Ja, det var herlig. Han skjønte jo aldri hvor jeg var, vet du. For jeg var og... Lært. Han bare rushet samme veien. Oi faen. En bilbrann er A. A? Ja. På... når du går fra din side, så vil det være på venstre side. En sånn liten nedgang hvor du ser en bilbrann. Jeg tror ikke jeg kan gå ned dit. Men du trenger ikke det heller. Nei, jeg kan ikke se noen bilbrann. På siden av A. Ja, wow, jeg ser masse nå. Jeg ser ingen bilbrann. Ser du bilbrannen? Nei. A. Ja, punkt A. Der ser jeg ser en bil som brenner, men jeg kan ikke... Ja, se etter brannen her nå. Ja, se men etter brannen her nå. Jeg ser etter en brann, men jeg kan ikke gå så hvis langt. Hvis du går tilbake der. Jeg kan ikke gå så langt. Ja, bare gå tilbake. Bare gå mot der igjen. Så bare gå mot der igjen. Jeg sa gå mot der igjen. Sa du noe? Ok, du sprengte ikke cashen mitt nå. Døde du? Nei. Jeg kan ikke gå mot... Oi, faen. Nei, du kan ikke det. Det er du som ble skremt, ja. Hva er det da, tro? Surprise! Hva er det? It's a surprise! It's a surprise! It's a gift! Ja, yeah, it's a gift! Thank you, my friend! It's a very nice gift! Yes, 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 yes! Especially made for you! Oh, thank you, you're so nice to me! It's so good! Oh, no, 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 no! Bitch. Oh, jeg bare håper det er meg her. Ja, da nå er det min til å gjøre meg. A er 169. Hey, you're watching my back, right? Yeah, I was gonna... Oh, just be careful. It's not like it's... Ha! A er 169 meter fra meg, og B er 169. Nice. Perfekt, det er sant. Åh, perfekt loadout. Skal vi se da, gutten min? Det er A og B? Ja, jeg skal begynne... Nei, hæ? Hva? Sa du A og B, eller A eller D? A og B. Jeg sa det var 169 fra... Det var der jeg startet. Har du fått ny pos? Pos? Posisjon. Oi, nei. Jeg vet det faen, jeg. Bare vent litt. Jeg er ganske nærme B. Ganske nærme B, ja. Ja. Ok, godt å vite. Jeg er et hus, og faen. Surprise! Jeg så det! Faen. Hvorfor er du så slem? Jeg klart. I know only noobs to keep back it right now, I don't care. Ooh! I'm still the guy with a gun. Ok, jeg skal stikke og resupply. Det går mye fortere på, jeg må si at det går utrolig mye fortere på daytime maps. Altså, jeg bare ler. Jeg fant den heftige spotten, da! Good for you. Kan du lete etter meg? Nå? Ja? Jeg hører på stemmen din at du har funnet en spot du liker veldig godt. Ja. En true spot, vet du? I found the true spot. So it's foregrip, red dot. Foregrip. Foregrip! Foregrip! Sånn. Frank, Frank, just carry on. You may resupply in... Oh. Bare vent 25 sekunder. En.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ok, for å ta en liten test da. Hører du denne? Ja. Men spørsmålet er, hører du denne? Jeg er døde. Jeg også. Det hadde vært tidens beste montage. Jeg bare... I just blew myself up, and you blew yourself up. Skills. Ok, men skal jeg jakte da, eller? Nei, nå skal jeg jakte, gutten min. Ok, greit. Da skal jeg bare resupply. Where are you? Vent da, jeg må resupply. Det er sånn at dere vet at alle skal ha tid til resupply først. Men før det... Nå kjapt før jeg resupply. Kan jeg si deg noe, gutten min? Hva? Den hørte jeg. Hva er det? Jeg hørte den bomben. Ja, du hørte fra eksa min da. Ja, la, ja. Bare unnskyld meg. Kom deg ut av Charlie, by the way. Poenget er at du skal ikke vinne med å ta noen sånne points, at det er technical points. Nei, jeg skal ikke det. Nei, jeg vet. Jeg bare forklarer. De fortjener en forklaring, ja. For god sikk. Jeg er ikke klar engang, så... What the fuck? Nei! Ok, du traff. Drepte jeg deg? Ja. Gjorde jeg? Seriøst? Ja, du traff. Ta det med råd etter. Bare sånn, så alle synes jeg på det. Det kommer til å bli bedre nå, vil du sånn. Ser du meg? Nei, ikke akkurat nå. I'll be back. Nya nya nya! You get wrecked! Ser du? Ja, du har spilt det dobbelt så lenge enn meg da. Triple 450 ganger som jeg har vært. 4 ganger så lenge, faktisk. Jeg har spilt det 5 timer eller noe sånt. Jeg vet ikke, nærmere 50. Hvor lenge har du spilt det? Jeg vet ikke, 45. Hint. Åh, hint, ja, ja. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Igjen, dette hadde gjort en så bra montage. Hva skjedde? Ikke noe. Hva skjedde? Nei, jeg vet ikke. Kanskje at du nesten traff meg. Traff jeg deg? Nei, nesten. Jeg bare skjøt, vet du. Jeg skjønte det. Hvor er det du er, egentlig? Jeg er snart klar. Bare vent litt, Lars. Jeg er straks tilbake. Hallo, da er vi tilbake. Jeg skulle bare gå og ta meg litt drikke. Ja. Ja, vel, i hvert fall... Surprise! Det funket, vet du. Faen. Skills. Scheisse! Ok, vent, neste gang så tar jeg... Neste gang så tar jeg incendiary. Hva hadde jeg lyst til å se? Du skulle kaste en granat på meg, da. Ja, jeg hadde bare tatt incendiary liksom, og hadde bare stått der. Lykke til. Ok. GLHF. Ja, sorry, jeg fikk trykket på stopp. Men ja, la oss fortsette.
Ah, shit. Du burde komme inn her før. Åh, faen. Hvor er... Hvorfor? Hvis du steller deg bort ved vinduet. Det er sånn at jeg rekorder, ikke sant? Så... Ja, hvis du steller deg bort ved vinduet. Hvorfor skal jeg det? Du har en fin liten gave. What the f- Incendiary. Det da var slemt. Men ja, håper du likte videoen. Sleng en kommentar og subscribe hvis du ikke har sett på meg før. Ja, ha det bra.